Det er ikke korrekt at dette er uproblematisk for kommunene. Kommunene opplever dette som en stor barriere for å kunne sette i gang den type ordninger. Det er et stort paradoks at denne regjeringen har flyttet godkjenningen av dette som statsministeren omtaler som gode, lokale, fleksible ordninger, vekk fra det offentlige godkjenningssystemet som Arbeidstilsynet, som er Høyres forslag, og flytte godkjenningen over til de sentrale fagforeningene. Konsekvensen av det er at mennesker som bor i bofellesskap, som da får oppleve en enormt mye mer stabilitet i sin hverdag, som fører til mindre bruk av tvang, mindre bruk av medikamenter, som gir mer fornøyde arbeidstakere, sykepleiere, hjelpepleiere, og som gir mindre sykefravær, de lever altså i et liv som i realiteten er på dispensasjon 1 år om gangen. Dette skaper usikkerhet for de som jobber der, det skaper usikkerhet for de som bor der, og det skaper usikkerhet for de kommunene som er inne i disse ordningene. Statsminister Stoltenberg. Jeg gjentar at jeg mener at det som er vår felles oppgave er å finne et regelverk som gjør at vi kombinerer to ting. At vi kombinerer ryddige, ordentlige vilkår for arbeidstakerne, og også minimumskrav i forhold til for eksempel hviletid, så vi sikrer kvaliteten til brukerne. Det skal kombineres med at et arbeidsliv under endring gjør at det kan være ulike behov for ulike typer arbeidsordninger lokalt. Den adgangen er det i dag. De fleste av disse ordningene avtales lokalt etter godkjenning fra Arbeidstilsynet, og så er det noen som er så omfattende kreves sentral godkjenning, og da viser FAF-rapporten at de aller fleste blir godkjent sentralt. Så det jeg mener her er utfordringen, det er at man får til de gode dialoger lokalt, ser hvilke muligheter som er der til å kombinere trygge arbeidstakerrettigheter med fleksibilitet, finne løsningene i dialog med fagforeningene, og så får det til. Det sier jeg ikke alltid er enkelt, men det trengs altså en lokal forankring, og den er jeg for de dialogene.